Så går han litt feilbalanse, så er det litt stund for han. Nå styrker han ikke nummeret til ambulansen for showet, og det har han her grunn til. Folkens kan rulle inn første gang i C30. Dette er første gang på turné, mine varer. Kun for dere. Godt av barn. Yes, god marin. Og så tar han igjen til siden. På tungan. Og så går barnet. Det er heavy. Spørsmål ut er David. Og det står først i hånda. En måned til plass. Og så dere ser, så er det trygge fordi de har sine egne. Han har veldig god marin. Og så kommer Daniel på det fire med. Ja! Så skal man ut med David. Det er den rette ballen vi kan ha. Sjefen selv sitter og ser med kjøl. Sender ut en hjelpegutt, og så ser han det går bra. Og det kan være lurt. Og da skal vi se om vi klarer det. 8 biler, kom igjen! Ja, han må teste litt fast. Dette er helt normalt. Det er ikke noe bom. Ja, folkens, en liten påhjuling. Som gikk på 1. Og så skal vi se om det var noe dette banen. Altså, dette er vanskelig. Så er plass til dere som kommer nå med ikke en av banen. Da ser dere også veldig godt. Velkommen forresten. Og så skal vi gå. Her kommer vi sånn igjen. Ja, dette er dramatikk, folkens. Så dette er skummelt. Ja! Og så er det på plass. Ja, det er så. Og styringen ikke funker, så er det veldig... For nå skal vi se, vi hadde en Audi som jeg klarte bare en gang. Det var håpløst, dette tror jeg var til det. Ja! En gang, folkens! Kom igjen! Det er klart. Andre gang. Ja! Det er Mercedes som klarer. Det var det. Det kommer 4 gang. Ja! Kontroll, folkens. Det appellerer. Kom igjen! Han har 4 brøyter. Og når han der kommer, så det blir det på. Han beveger seg med en runde. Mine damer og herrer, førstemann ut, Daniel og David! Så lenge til David står, ja, der kan man lenger ned, og så skal han stoppe det for oss. Skal vi se om de står stille. Der står David igjen. Daniel er på det vanskelige punktet der på ski ujevnbane. Folkens. Klikker vi inn på frem og bak, for blir det på godt nok. Kom og gå. Nærmere. Og der er... Nei, der fikk han ned. Nå er han ikke nådig nå med å lykkes til mange av seg hverandre. Vi ser også Martin der for å hjelpe å holde ranken. Der kommer han opp på, og der kommer David. Skal vi se om han har slagt på den bilen. Det må kjøre seg litt titt om slag. Han kommer nærmere. Kommer han ikke helt inn der. Der. Vi kjører sånn like med applauderer langs siden med folkens. Kom igjen!
De helt inntil hverandre. Dette Skjeggbust og oppå David som ikke har hjelm. Folkens, dette frustrasjon og Skjeggbust i verdensklasse. Og det sier at Amature vil, ja. Men det blir måtte ikke om. Vi har tid til å skifte. David, og han vil jokke litt, som jeg sier, i høyeste. Han vil jokke med damene. Sånn vil jeg og Søren, jeg får 24 timer. Og det kommer til å de har skiftet vekk, og så blir Daniel klar. Altså, dere. Nei, Daniel. Nei. Exit, nei, ikke det. Du skal kjøre. Nei, Martin. Kom ut, nei. Folkens, det tørstid på tog nå som vi kjører bil, men det som vanskeligere det å få han på to hjul. Dette kan gå gale. I går var det 6 damer. Jeg synes synd på huset til det neder. Folkens, han fløyter, han har full kontroll. Kom og hyler litt. Ja, kom igjen! Der Daniel opp med sine 4 damer. Så kommer vi til å titte opp og snu rundt og vekk. Jeg har ikke gitt full feising å gjøre her igjen. Så kommer vi til å folk med applaudere. Kom igjen! 4 damer ut nederste hvit i ansiktet. Kom igjen! De holder seg selv veldig godt, men det det. Folkens, de vinker til oss, de vinker tilbake igjen. Hallo! Yeah! De koser seg. Ja, dette her på helt vanlig bøye, det vanlige bøye. Ja, folkens, nå bilene litt oppe. Det rampet. Men det bilene klart til skjegg av øyeblikk.